slutt. Alt ordner seg for slike tullinger som oss. Og tenk om alt skulle ordne seg, at det finnes magi et sted, der alt ennå kan skje. Velkommen tilbake til flotte Geilo og det som det siste rennet i sesongåpningen i skiskyting. Herrene skal gå fellesstart, og som i alle de andre rennene her så står det jo mye på spill. Det utøvere som jakter en verdenscupbillett, og så dette starten på OL-sesongen, Marte. Det det. Det blir et løp med masse press. Det mange som har lyst til å komme seg til verdenscup, og dermed være ett skritt nærmere en OL-drøm, så det blir tøffe konkurranser i dag. Ja, for hvordan det sånn i starten på en OL-sesong? Nei, det jo kjempemye nerver. Herrelaget, de har så utrolig mange utøvere som faktisk kan kalle seg til OL, så det første hindret faktisk å komme seg til OL, for der det så mange om beinet, og det starter startet i går og fortsetter i dag, så det tøft. Det kan kanskje virke tidlig å snakke om det som skjer i februar nå, men det ikke sånn at vi de eneste, for også herrene tenker på det som skal skje i Anterselva da. Det bare noe eget med OL. Og alle litt ekstra gira. En OL-sesong jo litt spesielt, tross alt. Nei, det jo det største da. Det veldig sånn rent idrettsidealet liksom. Å bli olympisk mester, det en helt sinnssyk titel. Jeg tror nok folk tenker på det, ja. Det nok noe man ser at det på kalenderen, og et naturlig mål. Så det litt av den følelsen av at du har liksom jobbet med det i flere år, og så kulminere alt til denne sesongen her. Det veldig mange som veldig gira inn mot sesongen nå. Det gir liksom sporten bare et ekstra aspekt. OL, da tenker jeg med en gang den største inspirasjonen jeg fikk i livet ved å på en måte bli best, det var jo Salt Lake 2002, Ole Einar. 4 dager 10 gull, den boka, nei, 10 dager 4 gull. Nå hadde det blitt litt voldsomt. Den boka, den fortsatt på nattbordet hjemme på gutterommet på Geilo, så jo det minnet som virkelig utpeker seg. Ja, det drømmes om å skrive OL-historie, men som vi inne på, først så må man komme seg til verdenscupen. Det 6 herrer som har kjempet om 3 ledige plasser, og som fortsatt gjør det, fordi det nye tydelige uttagskriterier. Og så var det jo noen på sprinten i går da, som imponerte litt mer enn andre. Der var det rekruttløper, altså han som på lagnivå under landslagsnivået, som vant sprinten. Hva var det du så hos han? Ja, Johan Olav Botten gjorde et kjempeløp, og skjøt plettfritt, gikk enormt bra i sporet, og det var virkelig en fortjent seier, så veldig imponerende det løpet han klarte å levere i går. Og så hadde han en lagkamerat som også klarte å takle det presset svært godt. Det var Isak Frey, bare 22 år gammel. Hva kan man forvente av han? Han har man mye forventninger til i mange år frem i tid, men han viser seg jo allerede at han en mann å regne med allerede i år, og har klamret seg fast til et håp om å reise til Østersund, så veldig spennende å følge ham. Han snakker jo om at det A-meritter og B-meritter, altså første til 3. plass og 4. til 6. plass. Disse har jo nå A-meritter. Ja. Og Vetle Sjåstad Christiansen også berget seg inn der i går. Hva tror du disse løperne må gjøre i dag? Nei, altså det som det så utrolig mange som kan levere, så vi kan jo faktisk risikere at det andre utøvere som får nye A-meritter, og da må de komme på B-meritt. Så det blir veldig spennende å følge den uttaksduellen vi har nå før dagens løp. Jeg føler du Vetle Sjåstad Christiansen har liksom et fortrinn med at han jo fra Geilo? Ja, han kjenner nok løypene godt og kjenner standplassen godt, og vi så på jentene at det kunne være litt sånn forskjellige vindforhold, så de av løypene passer nok Vetle bra, så han har nok en liten hjemmefordel, tror jeg. Ja, Ola Lunde, i går så var de i angrepsposisjon. I dag har de litt å forsvare. Hvordan ser det ut borte på standplass? Ja, det litt varierende det som har levert på innskyting. Og jeg må si at vinneren i går ikke vært helt topp det han har levert på innskyting. Men innskyting betyr jo ikke så veldig mye da. Så det helt klart at et par litt dårlige liggende serier. For det ganske greie forhold her bor her nå. Altså, så Johan Olav Smørdal-Botten, han ikke helt der, og her ser vi da de 3 liggende serier. At han har 2 veldig grove bom opp venstre, jeg merker det.
Så brukt ganske mye av blinken. Jeg synes det virker som han kanskje ikke er helt påskrudd ennå. Men vi får se om han klarer å gjøre noe med det til start. Innskjøtting betyr jo ingenting. Det er løpet som betyr noe. Og her har vi jo hans representant fra fjor, 89-85, og i Cup nummer 3. Og fysisk en av de aller beste da. Så han var jo litt misfornøyd faktisk med langrennstida i går. Og så skal vi jo på Isak Leknes Frey, som absolutt leverte et fantastisk løp i går og taklet det presset. Han var jo, sa til meg 2 dager før at han var skikkelig nervøs, men taklet dette bra. Og det er jo liksom, ja, vi spår jo at det er fremtiden. Legg med til, han bruker en sånn papirlapp på høyre, sant, for ikke få sola inn. Han drar frem det. Det er jo på grunn av at vi har ganske låg sol inn her og innskyttingsmessig. Helt greit, absolutt. Han er bra innskutt og skjøt også bra på stående, så det ser bra ut. Og så er det nestoren på laget da. Det er Sjåstad Kristiansen. Han ser vel ut til å være rimelig godt, ganske rolig og kontrollert på det han skal gjøre. Han er bra innskutt, så jeg tror at han absolutt kan lykkes bra. Her ser vi jo det. De ser et litt dårlig skutt, ellers er han veldig bra inne og var veldig opptatt av hvordan vinden sto. Altså, jeg skifter jo litt av høyre og venstre og ikke tar veldig god kontroll på det. Stående meget bra. Men så er det jo helt sikkert også andre utøvere da, som ønsker å vise seg frem på denne fellesstarten her. Sturla Holm Lægreid vant verdenscupen i fjor. Norges kanskje største stjerne nå som Bø-brødrene er borte. Men har det bare nummer 17 på sprinten? Hva slags utgave tror du vi får se i dag? Jeg håper at vi ser en Sturla i litt bedre form. Han var jo inne på det selv, at han har jo ikke noe press på seg å være i god form nå, men han har en stigning utover i sesongen. Nå var det mer å få en gjennomkjøring. Men det var litt under paret, synes jeg. Så jeg håper at vi ser en litt bedre utgave av Sturla i dag. Så er det jo noen utlendinger her da. Erik Perrault, en fransk-norsk talent. Han var på pallen i går. Hvordan tror du han blir denne sesongen her? Jeg tror han blir vanskelig å stri med. Det han leverte i går var et veldig bra skiskytterløp. Du ser jo at han ikke er i toppform, men han gjennomfører godt skiskytterløp, skyter bra, går jevnt i sporet, så han tror han blir tøff konkurrent for de norske gutta i år. Ja, så er det Italia er også på plass her, og der er Tommaso Giacomel. Han har også vært en av de som har ryppet seg i verdenscup. Absolutt, det blir veldig spennende å følge han dette året her. Nå får han jo et OL på hjemmebane, og jeg tror det trigger han veldig, og han har vist at han har noen egenskaper som blir vanskelig å matche, så det kan bli veldig spennende å følge han denne sesongen. Ja, og selv om vi her er veldig opptatt av skiskyting, så finnes det jo en del andre sportsinteresserte nordmenn rundt omkring i landet som gleder seg til i kveld. For da møter Norge Italia og skal forhåpentligvis sikre seg en billett til VM. Og for å ta litt tempen da, så satte vi jo rett og slett opp en kamp mellom Norge og Italia her, men i en helt annen idrett. Alle har sagt at de er dårlige til å spille bowling her nå, så. Ja, det er 12. Jeg vet ikke hva det står for, men... Er det kilo, liksom? Like this? Yeah. Okay. Or I do like this. Italy plays best in the defense than in the attack. Yeah, so I think that's the only way to stop Haaland. Should we play the national anthem? Good luck. Hva er det nivået? Det er fast streik. Shit. Oh shit. No! No! I'm so bad. Det blir resultatet på fotballkampen det her. Another one. Oh yeah, he knows what he's doing. I want to cry. Hopefully we are better biathletes than bowlers. Otherwise, we have a big problem. Ser ut som Norge bare trenger halvt lag for å slå Italia. Oi, oi, oi. So what's worse, this or strafferunde? This. Good job. Not so good. Bad job, I have to say. Nice attempt. Yeah, it was an attempt. Yeah, it was fun match.
Ja, det ble rett og slett en knusende seier til Norge derover i Italia. Det er ikke sikkert det blir like knusende når lagene møtes i Italia i kveld. Men hva tror du om Norges VM-sjanser, Marte? Nei, de tror jeg er veldig gode. Jeg følger ikke så mye med, men jeg har fått med meg at de ligger veldig godt an og er ganske sikre en plass til VM. Men dere i boksen, dere følger godt med. Ja, vi er veldig usikre, men Ole Kristian han prøver seg på en lagoppstilling. La oss kikke på den. Ja, altså, poenget er jo idrett, så skal du alltid gi alt og prøve å prestere sånn og sånn. Noen ganger så må man spille på de premissene som gjelder. Vi må jo ikke drite oss ut nede i Italia. Jeg bygde en litt sånn 7-2-1-formasjon. Vi ligger bakpå, piler fram til kantene, og Haaland på topp. Det kan jo ikke gå gærent. Er du ikke enig i det? Ja, men jeg frykter Italia. Dette der er jo et lag for Drillo-epoken. Da lå vi jo bak. Det var jo langpassning Bjørneby. Nå er vi jo et spillende lag. Ja, vi har slitt bakover, altså. Jeg er litt redd, jeg da. Men jeg har et sånn kjærlighet-hat-forhold til Italia. Sjekk på han mannen her da. Giuseppe Bergomi. Det er ikke lett å komme forbi de italienere der. Du tør jo ikke å gå forbi han, faktisk. Nei. Men heldigvis denne mannen her, Paolo Rossi. Hadde han spilt, da hadde Italia vunnet 9-0. Men han er ikke på banen, så da går det Norges vei. Det satser vi på. Vi har troa, men vi må følge med, Ola. Har du noe breisi å legge til før kampen i kveld? Nei, altså hvis ikke Norge klarer å komme seg til VM, så er det jo en sensasjon, og det er jeg ganske trygg på. Det er et ekstremt solid lag, masse spisskompetanse, men jeg er litt usikker på forsvaret da. Altså, bakre fireren, om den er solid nok, så jeg er spent og skal følge tett med. Ja, Norge har gode sjanser til å ta seg til VM i kveld. Det er noen her som har gode sjanser til å ta seg til verdenscup, men marginene er små i skiskyting. Men det er i hvert fall snart veldig klart for fellesstart her. Og det er en øvelse som gjerne byr på fart og spenning. Nei, det er jo Formel 1-øvelsen i skiskyting. Det går fort, og det er litt kaotisk, men det er langt nok til at det roer seg ned, og man får disse duellene på slutten. Og det er det skiskyting handler om egentlig, disse duellene. Fellesstart er intenst. Det er noe annet. Du får tettere dueller mann mot mann på skyting som er litt annet og lett å sette seg litt ut. Ekstremt morsomt når du får en god start og på en måte det er du som kan styre løpet ditt. Det er den som er kulest å se på TV, og det er den som er mest intens å gå selv også. Hektisk. Det er veldig hektisk når vi går i felt. Og det kan bli mye jaging, og det kan bli mye å holde unna. Så det er mye som skjer hele tiden. Jeg digger det. Det er mann mot mann, og det er strategi og taktikk. Og ja, du må kunne veksle hvor fort du går på den runden. Kanskje liksom, spille et godt kort på andre runden hvis du får en runde, og så prøve å spare litt krefter for å kunne ha noe å avgjøre med på slutten. Da. Siden hvis du spiller kortene dine feil, så har du ikke det våpenet du trenger på en siste runde. Så jeg digger det taktiske aspektet med felles. Sendingen sponses av energi- og teknologikonsernet Eidsiva, regnskapsprogrammet Fiken, Natre, vinduer, balkongdører og heve-skyvedører, og Ris Bilglass, skifte og reparasjon av bilglass. Endelig er det klart for herrenes fellesstart på Geilo. De skal forhåpentligvis ikke over denne elva her. For det tror jeg er litt utrygg is faktisk. Men løypa ligger der i kunstsnø, badet i sol etter hvert da på Geilo. 3 kilometers lang sløyfe, 5 runder skal herrene gjennom. Og som vanlig, 4 skytinger, 2 liggende og 2 stående. Sturla Holm Lægreid har start nummer 1 da, sølvvinneren fra denne øvelsen i VM i fjor. Meget sterk motstand fra Frankrike, både Perrault, Fillon-Maillet og Jacques Elin, også Italias Jacomel. Så får vi se litt hvor gode italienerne er denne søndagen her. Vebjørn Sørum, Martin Uldal, 2 løpere på elitelaget som må prestere i dag. Skal det gå verdenscupen i Østersund. Nummer 11, Vetle Sjåstad Kristiansen på hjemmebane på Geilo. Johan Ola Botten, nummer 14, som vant i går. Isak Leknes Frey, start nummer 12, han som tok andreplassen her i går. Dramdal Borge, Solhaug Sæter, topp 6 begge i går. Kan de følge opp her og faktisk gå seg helt inn i en verdenscupdiskusjon etter hvert?
Da må de via nivå 2 i IBU-cupen, men de viste styrke i går, Havland-løperne. Og så det en gruppe 2, eller et heat 2, som starter 1,5 minutt bak. Og deres sluttid skal også inn på den totale resultatlista. Men seeding skal jo tilsi at de aller mest fremskutte plasseringene, de finner vi vel i heat nummer 1 her. Og vi har selvfølgelig en Bjørndalen på start også når det skiskyting. Start med 60, der Sivert Bjørndalen. Onkelen heter altså Ole Einar Bjørndalen, og faren heter Dag Bjørndalen. Heia Vetle, det klart Vetle Sjåstad Kristiansen har jo en liten fanskare hjemme på Geilo, og Vetle klarte seg bra i går. Ble med 4, men var 3. beste nordmann. Det betyr at han har en såkalt A-meritt, og har tatt et godt steg i retning av verdenscupen i Østersund. Ja, sol, fellesstart, hjemmebane, Vetle. Blir det bedre? Nei, det helt fantastiske forhold. Alt tilrettelagt for dueller i verdensklasse. 4. plass i går. Hva må til for at du tar steget opp til pallen i dag? Jeg tror jeg må stå litt større i vinden på stående der, og så gjøre samme jobb på ligg som jeg gjorde i går. Så gode muligheter da, tror jeg. Lykke til, da. Tusen takk. Vetle hadde noe i nesa der. Hva var det for noe, Marte? Det en sånn her neseklype som skal liksom gjøre at du får mer luft inn i nesa når han går på ski, så jeg veldig spent på om nå skal du prøve ut det denne sesongen, om den kommer til å være hele sesongen. Ja, det bare Vetle som gjør det, eller det flere av løpere? Nei, jeg har ikke sett så mange andre, men jeg vet at det flere løpere som har testet det ut. Ja, det har vært forskjellige systemer opp hjem til med sånn plaster utenpå nesa. Vi hadde jo Halvard Hanevold, gikk jo med det en god del sesonger også. Det ingen tvil om at stemningen, eller skal vi si spenningen, litt å ta og føle på her, for det en del løpere som har grudd seg til denne helga, de som må kvalifisere seg til verdenscupen. Noen lyktes i går. Sturle Holm Lægreid behøver ikke være så bekymret da. Han vant til verdenscupen sammenlagt i forrige vinter, og kan jo egentlig gjøre hva han vil denne helgen. Han tenker nok mest på verdenscupen i Østersund også, men det en del gutter bak her. Ikke minst Vebjørn Sørum, som ikke fikk det til i går, og har presset på seg i dag. Ja, det nok litt Botten og Frey og Vetle Sjåstad Kristiansen har dette A-merittet da. Så hvis Dale Skjevdal eller Sivert Bakken eller Sverre Dalen Aspedal skal slå seg inn, så må de vel omtrent vinne her. Ja. Og satse på at de andre ikke har et B-meritt, som en topp 6-plassering blant de norske. Vi får ta det litt etter hvert. Han var litt trøbbel på innskyting av Sturle Holm Lægreid i går. Hvordan var det i dag, Ola? Ja, det var ikke så bra i dag heller. Rett og slett, jeg har ikke sett den så dårlig på innskyting på noen gang, men de 2 dagene her, og flytter ser jeg rundt. Ikke noe spesielt gode samlinger ellers, så... Ja, jeg blir spent på første liggserien hans nå. Quentin Fillon-Maillet, han var sammen med Johannes Tingnes Bø da, den store løper når det var OL sist gang i Kina i 22, Erik Perrault. Dette vel den nye Martin Fourcade, eller den nye Rafael Poiré, vi ser der Erik Perrault. Italia har en mann som kan ta gull i OL på herresida, det Tommaso Giacomel. Nummer 9 i går, 2 runder da på stående skyting, Giacomel. Giacomelin med Emiliette, for han kan jo også vinne, men han kan jo bli sist her også. Ja, han vi sikre på at han variabel. Vebjørn Sørum, som vant verdenscuprenn i ropholdning forrige vinter, og en seierskandidat, selv om han ikke fikk det til i går. Han må prestere i dag. Det bør også Endre Stremsheim gjøre, selv om han vant VM-fellestarten da sist vinter, foran nettopp Sturla Holm Lægreid. Isak Leknes Frey klar for Østersund og verdenscup så å si da, med en andreplass i går. Det skal teoretisk sett så kan ryke, men da må noen av de andre gutta gå bort og vinne. Ja, de må det. Så vi får ta løpet nå og nyte en fellesstart i solskinnet på vakre Geilo. Ja, du har til og med gått på norsk toppidrettsgymnas her. Ja da. Så jeg har gått mye bare rundt haugen bak her da. Erik Perrault har vært meget stabil og sterk gjennom sommersesongen. Vant jo under Blinkfestivalen på rulleski i august, og vant jo i München i oktober. Sturla Holm Lægreid tok sølv altså i VM på denne øvelsen. Fikk ikke med seg noe selvtillit fra løpet i går. Der fellesstarten i gang. 5 runder av 3 kilometer, 4 skytinger, ligg, stå. Og snøværet borte, vinden borte, sola. Det badet i sol på Geilo i dag. Ja, vinden jo ikke helt borte. For nå har du ikke hatt mer vind, men det kan roe seg når du kommer inn. Det ikke så mye vind hos oss. Det blåser, det bare vindstille når du på lunsj da, hvor det sånn? Ja. Søren nå, ja.
Ja, det en 3 kilometers sløyfe. Damene gikk jo en 2,5 kilometers sløyfe her. Marte, hva det som forskjellen på disse 2 sløyfene? Nei, 3 kilometeren litt tøffere enn 2,5 kilometeren. Når de på toppen av den langbakken, som vi så at jentene gikk, så skal gutta fortsette enda litt til. Så de har lengre motbakke, lengre sammenhengende motbakke, så det en tøff løype. Og spesielt nå når det kommer sånn bitte lite snølag på toppen, så det tunge forhold der ute i dag. Og så må vi jo ta med fra dameløpet da, Marte. Jeg synes det på noen runder så var det ganske store utslag nettopp i løypa. Noen tappte mye på en runde her og der, og det selvfølgelig noen i form og noen bruker krefter, men det en løype som skilte litt, i hvert fall på fellesstarten tidligere i dag. Det det, og de går jo langt, og det vanskelig å disponere løp. Til nå har de hatt mest intervallstarter, de har ikke hatt så mange sammenhengende løp, så det å klare å disponere en hel fellesstart, det kreves litt trening der, så jeg tror vi kommer til å se noen som kanskje åpner litt med hodet under armen i dag. Vi har et B-hit også i dag da, som starter i bakkant her. Går de fryktelig fort, så kan vi hente inn A-hitet, men det nok bare i teorien. Men tida teller jo her. Ja, du kan faktisk vinne herfra da, så jeg har skjønt reglene riktig hvis du går fort nok. Men igjen, seedingen tilsier vel at 14. plass var vel beste kvinne fra hit 2 sist, at det kanskje ikke så mange inne blant de 10 beste heller her da. Har kommet seg over elva nå, går opp på den andre siden nå, ganske lang motbakke her, mye dobbeldans da, men de kan jo egentlig bruke alle mulige teknikker egentlig den bakken der. Fiumae velger å stå i en mellomvariant dobbeldans opp partiet, mens Perrault går litt ned i padling. Det vel ikke all verdens til tempo opp langmota nå på første runden. Det ser veldig rolig og kontrollert ut, og i går feltet, det ser ikke ut som det har sprekt noen ting opp. Alle henger greit med, så vi kommer nok til å se noen utslag utover i løpet. Ja, og det ikke bare eliteløpere og rekruttløpere som med i kampen her. Både Herman Randal Borge da, nummer 5 i går, Jørgen Soløv Sæter nummer 6, begge på Team Havland. De har altså skaffet seg såkalt B-meritt allerede. De kommer jo ikke til verdenscupen i Østersund allerede, men via en IBU-cup så kan de ende i verdenscup før jul faktisk. Det muligheter. Norge har 7 plasser på herresiden i de 2 første verdenscup-rundene, så det blir kanskje tøft etter Hockfilsen nå, Ola, og da skal en ut. Jeg tror det blir veldig krevende. Toget går nesten her, altså, for at en skal ut da etter Hockfilsen. Det klart, da må du få vinne i noe IBU-cup-løp på et veldig høyt nivå. Det klart det et enormt press til denne første helga for å kvalifisere seg, for de vet det så stor forskjell på det å være med fra starten i verdenscupen eller ikke, fordi får du gå verdenscup fra start, så får du i hvert fall en mulighet til å skaffe deg internasjonale resultater da, som gir en OL-billett, så en type som Johan Ola Botten og Isak Leknes Frey, første og andre i går, det jo en god selvtillit, men jeg vet ikke, Ola, hvordan tror du sånn løpere som Johannes Dahle, Skjevdal, Sivert Bakken, Sverre Dalen, Aspenes har det nå? Ja, det må jo vinne i dag da, slik jeg ser det. Eller vinne, eller nummer 2, og klart for et A-meritt. Vinner du i dag, så klart, da har du en sjans, men det et veldig trangt nåløy akkurat det da. Og se hvem som i teten. Vetle Sjåstad Kristiansen med nummer 11 ute til høyre, og Perrault har han ved siden av seg. Det liksom Geilo mot Frankrike i starten. Ja da, han må bruke hjemmebanefordelen sin da på Geilo. De fleste nok kjent med dette stedet som har skiløyper og alpinbakker og masse annet. Det var jo i sin tid mye industri her. Kniv, øks, ljå, altså det var kjent for det. Og så har det etter hvert dreid seg mer om ost. Ostebygda sier man nå, 8 gårder vel og 2 ysterier som lager god ost. Det ljå eller ost du best på, Ola? Jeg nok best på ljå. Ja, du har det hjemme, du? Ja, jo, jeg sliver mye gratt med at det gjort jeg driver med det kan jeg jo. Ja, jeg vet du en veldig nevenyttig herre. Ja, det vel så artig, men... Neida, det blir spennende å se. Og som sagt, det skifter jo veldig verdensmessig her. Akkurat nå har det jo vært 1 minutt med helt vindstille forhold, så det spennende å se når de etter hvert kommer inn mot den første serien her da, liggende serien. Det jo litt gunstig at det en fellesstart da, for da det jo i hvert fall mange som skyter tilnærmet samtidig. Det jo verre på en sprint som vi hadde i går. Ja, så det var bra det var så jevne forhold i går. Det må jeg bare se her i dag, for det blir det på seg. Og de beste i vind altså, ja, takker det som regel best, og det... Men jeg får håpe det blir greie forhold, og det ser ut til å bli. Ja, du ser løypa slynger seg litt på oversiden her. Det jo kun snø i bånn. Veldig gode forhold å gå på. Ganske rask snø, selv om et lite snødryss i dag da har tatt ned litt glin, men det like greit.
Det et langt tog inn mot arenaområdet igjen. Bergensbanen var det 1909 de sa. Det var ferdig med det. Kostet halvannet statsbudsjett. Det var dyrt med kollektivt da også. Man hadde råd til det i gamle dager. Jeg vet ikke. Ja, to ser råd til det. Ja, det var litt med det. Det er vi glad for. Her ser vi jo litt også at det blir litt oppgått. Selv på flaten her så det litt sukkrete snø, så skia kan grave seg litt ned. Så gjelder å være litt fintfølende i gåinga der. Det gjør det, og nå skal de inn i et parti der vi snakker om denne såkalte trekkspilleffekten. En sånn kort bakke som det fort kan tette seg litt inn i, så at Vetle går først der, det nok ganske beregnet det, tror jeg. Samtidig du bakerst i gruppa der, så må du vel bare beholde roen og innfinne med at du bak, at det blir en liten stopp. Ja, du ser det her. Man kan ikke få gjort så mye. Man må bare følge feltet, så da blir det helt stopp. Og unngå uheld jo det som man må prøve på her. Ja, Tommaso Giacomelli med den blå italienske drakta fint med også på tredjeplass, men vi har Lægreid, vi har Uldal, vi har Sørum, Frei, Dale Skjevdal, Bakken, Aspenes. De oppe der, Strømsheim, Hedegaard. Så det jo et mer eller mindre samlet felt. Vi har snakket mye om vind før, Ola, men det nå det begynner å bli viktig. Ja, det gjør det. Akkurat nå det helt vindstille, så akkurat nå det helt suverent her. Nå bør den nok levere en perfekt serie. Se på Sturla som midt profilen, det gjør den tidlig. Mørke bilder i dag. Så det selvfølgelig poenget at mannen som leder, Quentin Fillon-Maillet, han har en stor svakhet som skiskytter. Det liggende skyting, og der fikk han ikke til i går. Hva med denne dagen? Her ser vi han, Fillon-Maillet. Han god i løypa, god på stående, men liggende har vært veldig problematisk. Kommer det litt mer vind her, litt faktisk ganske rett bakifra. Ikke skal vi ha problem helt tatt her. Giacomelli med nummer 4. Sturla kan treffe opp høyre. Bom opp høyre på Sturla. Bom opp høyre. Perrault fyller. Og Klodd fyller, Strømsheim fyller, Frei. Frei og Bakken feilfrie. Uldal. 2 på Lægreid. Ja, det ikke bra i hele tatt. Han leverer akkurat nå. Dale Skjevdal viktig med fullt hus her. Det lever et lite håp for Dale Skjevdal. Men vi lar Frankrike ta litt kommandoen her da, med Perrault foran Klodd. Martin Uldal fint i gang i dag. Det nydelig. Det i rekka bak de 2 franske. Strømsheim, Frei, Sivert Guttorp Bakken. Mathias Skrede også med fullt hus fra Gjello idrettslag. Skjevdal på 8., men det bare 7,9 opp. Det en lang rekke, selvfølgelig. Kalkenberg 9, Paulsen 10, Petter Øsberg Bjørn 11, Gerhardsen nummer 12, Femstenvik 13, Jacquelin 14, Fillon-Maillet. Ja, det ble en bom her også. 15. mann han ut. Vetle med den ene runden 22,2 bak da, sammen med Hedegaard. De har vært innom strafferunden. Og se på Italia. Dette Italias sportslige nivå denne dagen? Da ser det lyst ut. 0-2. Ja, det var ingen god start altså, for Tommaso Giacomelli. 2 bom. Gårsdagens videre russeltoget altså 2 runder her da. Ja, det svagt det. Lægreid 2 bom. Giacomelli 2 bom. Det samme for Botten, Surke og Jørgen Soløv Sæter. Det helt basar denne idretten her altså. Det svinger fra dag til dag. Ja, men Perrault, han der han pleier å være. Ja, han fantastisk sterk, og jeg gjentar, jeg tror han blir fryktelig tøff å slå i vinter. Ja. Jeg må jo si at noen av løpere som ikke fikk det til i går, som har press i dag, de har klart seg bra på første skyting. Martin Uldal nummer 3, fullt hus. Endre Strømsheim 4, fullt hus. Sivert Guttorp Bakken 6 med fullt hus, og Johannes Dale Skjevdal 8. Så de som har mye å revansjere, de kom i hvert fall godt i gang her. Ja da, de med billett til Østersund da, som Uldal og Strømsheim, de vil ha litt selvtillit her. Dale Skjevdal må vel nesten vinne. Skal toget til Østersund inneholde Johannes sitt navn på billetten? Ja, her ser vi han. Fillon-Maillet først inn til liggende skyting, men han klarte ikke å komme seg feilfri gjennom på liggende denne gangen heller. Sturla Holm Lægreid ikke i draget, altså. Trøbbel på innskyting og starter med bom her. Ja, han gjør det også. Det svagt det han leverer, altså. Jeg må se det. Det jo litt skjev, da, selvsagt opp høyre, men da bør han takle. Skal vi se om Norge tar over kommandoen i bakkene her da. Perrault og Klodd var altså først ut, men de norske jo sterke i løypa. Nummer 13 her altså Sivert Guttorp Bakken. Har jo en verdenscupseier.
Blir det 3 år til våren det da, som det var i Holmenkollen? Ja. Det gikk jo veldig fort i går, Sivert. Han var nest beste langresti, og jeg satt med at han var bedre i løypa nå enn han var da han vant en verdenscupseier. Ja, løst i svingen der. Vi så Sivert Silsand Gerhardsen, da Tromsø skiskytter, meget lovende løper, har jo herjet i junior. Ja da, det er sterke. Ja, altså, det er en lang rekke med løpere her, og dere legger sikkert merke til nasjonsdrakter, type nordmenn. Det er mange i rekka som skal bli gode skiskyttere. Sivert Guttorm Bakken og Johannes Dahle Skjedal er bra plassert fremme, det samme med Martin Uldal. De vil virkelig få til et løp nå, for de vet at det er Østersund-billett og verdenscup det handler om. Mens Vetle Sjåstad Kristiansen gir fra seg litt da, i starten her, men ikke så mye at det ikke kan ende med seier. Det er 22, eller var 22, og nå er det 17. Ja. Det går litt raskere i gruppa bak. Det er ikke unormalt på en andre runde, det. Ja, for å være nøyaktig så har han tatt inn 4,8 sekunder. Ja. Litt røft for nummer 15 er Herman Randal Borge, som hadde dette kjempeløpet i går. Går for Svene idrettslag. Nå er han litt tilbake på andre runden. Jakob Mell, som har sin eneste verdenscupseier i fellesstart. Og Sturla, han ser ut som han sliter både litt i løypa og på standplass, jeg vet ikke. Han har jo byttet faktisk skimerket denne sesongen også, Sturla Holm Lægreid, og skal jo tilvenne seg nye ski også. Det er ikke slik at ett merke er helt likt det andre. Det skal liksom stå litt til teknikken du har. Fordelen er at han har tatt over skiparken til brødrene Bø. Det er jo ikke noe ulempe i utgangspunktet. Altså, det er litt annet skosystem på det han har gått på tidligere mot det han har nå, så det er litt endringer dette her. Ja, jeg synes ikke han får helt flyt på teknikken faktisk, det vi så hittil i løpet her, og heller ikke i går, så mulig han trenger litt tilvenning her. Eller kanskje skruen på når det blir verdenscup i Østersund, at han trenger virkelig en internasjonal World Cup-renn. Så har det ikke gått så mye på ski heller, og når du har byttet skimerke, så er det å få mengder på ski veldig viktig. Jeg husker selv når jeg byttet, det tok lang tid før jeg ble komfortabel med det nye skimerket. Ja, Martin Uldal, nummer 7, er fint med fremme. Han var jo nevnt som en av seierskandidatene i går, men fikk det absolutt ikke til. Vi kan jo forvente litt raske skyteserier i hvert fall, Ola. Ja, absolutt. Det er ingen tvil om. Det kan komme noen veldig raske også. Det var kanskje, Martin, litt mer trøkk i gruppe 1 nå i terrenget her, jeg vet ikke. Ja, men de er jo over toppen, og nå er det ganske lett utfor. Det kommer bare noen små kneiker, så de vil nok sette litt fart i den utforkjøringen, jeg tror jeg, for å unngå uheld og få litt sprekk i feltet. Og så er det vel noe med å ta vare på den luka de har fått. Absolutt, det kan være smart. De vil jo ikke gi fra seg sekunder der, så de prøver jo selvfølgelig å hjelpe hverandre og få beholde den ledelsen de har. Det er jo et kjempeutgangspunkt inn mot andre skyting nå. Det er selvfølgelig de som har skutt fullt hus da, som stort sett ligger fremme i gruppa. De med 1 bom, så er det Emilie Jacqueline som er best av de. Han var jo 2,7 sekunder bak på dette forrige offisielle punktet. Vetle Sjåstad Kristiansen, Einar Hedegaard, Quentin Fiomaye og Vebjørn Sørum har også klart seg bra da, til tross for denne ene bommen. Det betyr altså at farten i løypa hos de er bra i øyeblikket. Jeg synes det begynner å bli sukkerete her, Marte, enda mer enn damene gikk. Ja, jeg synes så spesielt i utforkjøringen her, at de var litt mer påpasselige. Det er fort at skia nesten kan forsvinne litt i sukkeret i svingene og utforkjøringene, så de må være litt observ når de går denne fellesstarten. 23 der, Petter Øsberg, Bjørn, og så er Mathias Grede. Kasper Årdheim Kalkenberg var fremme i gruppa der, veldig bra, altså 20 år og juniorverdensmester da, er et kjempetalent. Kjørt eget opplegg i år, sammen med søstera, Høyde. Det er en 9 mann da, som har fått en liten luke. Uldal, Perrault, Dahle Skjevdal, Jacqueline, Guttorm Bakken, Klodd, Frey, Strømsheim og Kalkenberg, og så er det litt av luke ned. Men så Jacqueline var 11 sekunder raskere på liggende serien enn Sturla for eksempel. Han har vært offensiv i dag da, franskmannen. Ja, Sturla brukte veldig lang tid til første skuttet. Det er det som skjer da, hvis du blir litt usikker. At du bruker lang tid, egentlig lang tid på hele serien på Sturla. Men Sturla skrudde jo underveis i serien, som gjorde at han brukte litt ekstra tid på det. Ja, jeg lurer på han hadde feilladning. Han hadde ikke det, altså. Nei, han skrudde. Ja, nå kommer de i hvert fall inn her, straks under helt. Jeg vil si flotte forhold. Ja, Martin Uldal, han tar føringen nå. På første skyting så var det Quentin Fiomaye som kom først inn. Det gikk ikke helt etter planen. Håper at Uldal kan snu denne trenden da. Man har altså Erik Perrault rett bak seg. Uldal med nummer 7 på brystet, Perrault med nummer 2. Og Jacqueline har kommet seg helt opp.
Ruben bra. Lykke Pøldal. Perå ferdig, fullt hus. Vår Sjakkel er ferdig, Frankrike fortsetter. Lykke Pøldal. Dahle Skjevdal. Unnskyld, Ola fullt hus. Pøldal igjen, treffer mye tid. Ja. Og han brukte litt tid der, altså. Men Bakken og Frey skyter også fullt, men det er liksom Frankrike som er i føringen ut etter skytingene. Ja, det er helt annen skytehastighet på de, det er ingen tvil om det. Kjappere ned stilling, kjappere til første skudd. Ja, Uldal brukte jo lang tid her, han som gjerne karakteriseres som en rask skytter, men det er kanskje mest på stående. Ja, 37 sekunder på Uldal på liggende her, Perå på 25, det er stor forskjell. Lægreid i hvert fall er i ferd med å levere en så klart en bom på det siste skøttet der da. Ja, det vil seg ikke helt for han i denne helgen her. Vebjørn Sørum da, ja, fullt hus her i hvert fall, da er han litt med, går ut sammen med Sturlom Lægreid ut fra standplass her da. Ja, Botten leverte en fin serie da. Det begynner å bli noen sekunder, og hvis man måler dette i strafferunder, så nærmer det seg jo 2 opp til teten her for Sørke Sørum og Botten, Øverby og K. Ja, det er solid av en Erik Perå da. Det er liksom 2 fulle hus og kontroll på det hele. Han har vel ikke bomma så langt i sesongen han da? Han har vel ikke bomma i sommer heller. Nei, ikke. I hvert fall ikke på snø. Ja, Sturlom Lægreid jager ut her. Det er ikke Lægreid på noe sånn verdenscupseier sammenlagt med det han holder på med nå, men han er vel en av de som har mye trening i kroppen og nærmest mentalt forberedt seg mest mot en verdenscup. Vi får håpe det. Ja, vi tror det, men jeg er sånn litt bekymret, Ola. Ja, det er egentlig jeg synes ikke det har vært noe imponerende å gjøre alle de der justeringen på våpenet som han gjorde kvelden før. Det kunne vel ha gjort i mai, tenker jeg da, men ja. Ja. Men jeg tror ikke jeg skal beskylde bare på det da, men når du kommer litt skjevt ut som han gjør nå, så har han en jobb å gjøre, en mye større jobb enn at han da kunne levert til god skjøting her. Johannes Dahle Skjevdal ligger veldig fint til da. Et A-merittløp i dag, det vil si altså topp 3, vil jo føre han langt på vei til verdenscupen i Østersund. Mens Perå er mannen å slå fortsatt. Han gjør sjelden feil, den franskmannen. Ja, han ligger 3% fra sist sesong. Det gjør jo at han er helt storfavoritt her nå. Altså. Det er ingen i verden som har vært på det nivået hans i sist sesong. Hva slags dag har Emilien Sjakkelé? Ja, foreløpig er det strålende. Han er de i teten her. Den eneste som har gått en strafferunde er likevel med i topp 5-skiktet her. Det er bra. Isak Leknes Frey, fint i bakken der. Er foran Sivert Guttorm Bakken da. Og Vetle var 13 sekunder bak. Kommer nå. Har tatt igjen det lille toget foran seg, nesten i hvert fall. Men jeg tror det er poeng at han faktisk tetter den luka før utforkjøringen. I hvert fall nesten før utforkjøringen, slik at han får den lille fordelen av å være bak da utfor partiet. Vetle vet jo er en smart løper, så han vet hva som gjelder her. Perå ute til venstre i lett dobbeltdans opp til toppen. Sjakkelé er litt mer, ikke fullt så stilfull i gåinga. Men her er altså de som kjemper opp i lett, både Dahle Skjevdal og Sivert Bakken. De har på en måte meldt seg inn i matchen igjen. Det er seier som må til. Ja, så er det stående skytter kan bli 2 da, som var veldig dårlig i går da. Bra Kalkenberg som er oppe. Og Pio Maie helt nede her, nummer 21, det er Ole Tafjord Surke. Ivrig idrettslag, en del av Team Havland er veldig sterk i løpet, hadde best langrennstid i går. Og med 2 runder så langt på 2 liggende serier er han bare 20 bak Perå i teta, går han fort. Og Botten, gårsdagens mann, 34 bak. Han kan ta inn mye på hans siste runde, så man kan ikke tape noe særlig mer, tror jeg, enn det han har nå. Vebjørn Sørum med 6 bak her. Vet ikke helt hva som ikke stemmer for Sørum akkurat denne helga. Jeg synes ikke jeg ser noe pikk ut i løpet her. Nei, jeg gjør faktisk ikke det. Og Sturla Holm Lægreid med nummer 1. Han er ganske så langt bak, sliter veldig med å få kontakt til over 50 sekunder, altså 56,5. Ja. Han var 1-0-1, har tatt inn litt, men Botten har tatt inn 8. Ja. Og går ganske bra bak der. Ute til høyre så vi også Per Arne Botnan, da, som har det øverste, eller siste ord når det gjelder uttak til verdenscupen. Tafjord Surke har ingen problem med å ta inn den gruppa. Har blitt litt bedre teknisk også i løpet til denne sesongen. Har jo en forrykende fysisk kapasitet. Ja, mangler fortsatt på en skytebiten, men har jobbet veldig bra med den rapporten jeg har fått, i hvert fall. Og Brasil har vunnet i alpint. Lukas Bråten. Da kan det meste skje. Vetle har nesten fått kontakt nå, før han begynner. Nå er de liksom rett før de lange utforkjøringene inn til de skal krysse elva da. Ja,
Fioma igjen med 3 jager for å komme fram. Det er ikke noe lett posisjon der Olav er litt på hæle og skal begynne å jage. Nei, det er slett ikke det, altså. Han er jo egentlig en veldig god ståleskytter, så han har en mulighet, da, og jeg tror han blir skummel utover sesongen. Er jo veldig god i dobbeltlands, da. Ja, Christian Vieri og Erling Braut Haaland er 2 gode spillere til hver sin tid. Ja, det er en gruppe da som følger hverandre her med 7 mann som følger hverandre uten å gå alt for tøft. Perrault vil jo ikke være for mye i teten. Jacqueline er nesten fremme. Sivert Bakken navigerer seg frem, og så Vetle vet du med elegant utforkjøring der. Ja. Sus opp i ryggen på de 6 foran seg. Ja, da har han gjort egentlig det vi snakket om, at han tetter den luka rett over toppen og inn i utforpartiet etterpå. Får litt hjelp da i transporten bortover her. Er det en som kan gå fort i det flate terrenget her, så er det jo Vetle Ståstad Kristiansen. Det var egentlig Langnesfarten som berget løpet i går for hans del. Ja, 2 bom var det på stående da, så det er jo lov å være litt usikker på det som skal skje 2 ganger nå. Ja, Frey er jo veldig bra. Han har vel ikke bom i år, han heller, for å si det. Nei, det er også... vinne på det. Ja da. Nummer 30 er Mathias Grede. Jeg føler liksom Frey skal opp og utfordre Perrault på sikt. Jeg føler det kan være to duellanter i fremtiden. Han hadde jo en duell i München da. Ja. Så han var jo med helt inn. Tauet på siste runden, men Perrault var på strekk. Ja, så Perrault er jo en rutinert mann, og Frankrike har jo staben på plass. Han har vært med på noe skiskytter, den mannen her, Ola. Ja, Stefan Boutillot har vært med på i hvert fall enmannsalder. Ja, 2 mannsalder. 2 tror vi kan ta med. Men ingen har sett mer i kikkert enn deg, Ola. Det er jeg ganske sikker på. Neida. Ja. Sivert Guttorm Bakken er i hvert fall først da. Du skal få slippe å svare på det, Ola. Du skal få betenkningstid. Ja, greit nå. Den får akkurat nå veldig fine forhold. Det de svinger inn her. Nå er det helt vindstille. Så det er ingen utfordring med vind i hvert fall. Og la det være klart. De 2 som er i teten, Sivert Guttorm Bakken og Martin Uldal, de må prestere i dag. Skal det bli verdenscuptur til Østersund. Nummer 1 og 2 inn. Er litt kjappere i stilling enn de norske. Frankrike puster Norge i nakken. Se på Perrault. Perrault skyter jo helt fantastisk som vanlig. Han får en luke nå. Ja, han gjør det. Venter med en, ja. Og Frey får hele 3 runder her. Og Dale 2 runder. Og Bakken har 1 bom. Nå blir det stor luke for Erik Perrault. Ikke lang tid her. Og Fioma med 3 bom da. Ruben Paulsen har vel 3 runder. Mathias Grede får 1. Kalkenberg 1 runde fikk han vel. Ja. Og nå blir det stor luke til Erik Perrault. Det er fin den strafferunden da. Ja, den er vond å gå nok ganger i en sirkel, men her er en fin sirkel, det er noe helt annet i OL. Altså det som er poenget, den er veldig riktig. Spesiell faktisk. Men Sivert Guttorm Bakken, ja, han er jo tredjemann da. 27,5 sekunder bak, så han er jo inne på en topp 3 i øyeblikket, så det er lurt av han det. Johan Ola Botten, nå må det sitte, altså. Ja, han hadde feilladning, må lade et ekstra skatt. Sturleholm Lægereid skyter endelig en fullt hus, ser jeg. Veldig bra det av Sturla da. Det er bra, men Botten, det blir ikke noe kopi av seieren fra i går nå. Da må det et mirakel til, altså. 1 runde, ja. 2 på Sørum. Ja, Sørum går helt uinspirert ut her. Ja, hva skal Sørum gjøre frem da? Han er langt frem akkurat nå, synes jeg. De vil levere her. De er jo litt ujevne, en del av de, skal vi si, nye på elitelag og de som var på rekruttlaget. De har jo toppløp som holder til seier i verdenscupen, men det er noen ordentlige bunnplasseringer også da. Ja, det er det. Og Endre Strømsheim skjøt fullt hus du er nå da, men det er langt frem. Ja. Erik Perrault har jo over en strafferundes luke nå, 23,4 sekunder. Sivert Guttorm Bakken gjør et bra renn, 27,5 bak, og se på Kasper Ågheim Kalkenberg er helt oppe på 4. Ja, kan et B-mer-ritt der kanskje. Ja. Men han står jo ikke på denne lista. Nei, men han kan komme til IBU Cup, tenkte jeg. Ja, det er helt riktig. Men vi kan konsentrere oss om verdenscupen først nå, tenker jeg. Sivert Guttorm Bakken kom først inn til skytingen da, med Martin Uldal på hjul. Bakken har jo klart seg bra. Han har brukt veldig lang tid på den serien.
bakken. Ja, og Uldal står altså med 2 bom totalt, så han må ha en... Det må være maks herifra inn for hans del. Skal han være oppe på pallen? Det kan han jo klare, selvfølgelig. Erik Perrault kan gå litt på kontroll opp til toppen. Hvordan synes det ser ut, Marte? Nei, jeg synes det ser veldig lett ut, og jeg må si jeg er veldig overrasket over Erik Perrault. Han har tatt et steg fra i fjor, men han roer. Du blir så trygg bare å se på han. Han har ro i sporet og ro på skytebanen. Det er nesten sånn at du ikke kan skjønne at det kan gå galt. Så veldig imponerende det han har fått til så langt. Jeg pratet med Jean-Pierre Amat, som har vært trener for veldig mange løpere. Han sa det at Erik Perrault er den råeste utøveren jeg har trent noen gang. Han vet eksakt hva han skal gjøre hele veien. Jeg trenger ikke si det til han. Han bare skjønner det. Sånn jeg gjør det, sånn og sånn, sier han bare. Og så gjør han det og leverer videre og utvikler seg hele tiden. Erik Perrault får stor luke da. 23 sekunder ned til Vetle Sjåstad Kristiansen. 27 ned til Sivert Guttorm Bakken. Og jeg føler jo her da, ved Sivert Bakken slår Vetle, altså uansett Perrault, han skal jo ut av den norske lista når de snakker om disse A- og B-merittene og topplasseringer. Hvis Bakken skulle gå igjen og vinne, altså den norske duellen her, blir beste nordmann, for denne slår Perrault, men da er jo han også med et tall bak da. Da må vi faktisk begynne å finregne litt ordentlig mellom Botten og Frey og alle som har gått her 2 dager. Og så må vi jo selvfølgelig presisere at både Vebjørn Sørum og Martin Uldal er allerede tatt ut til Østersund, men det er mer... Skal vi si å få denne selvtilliten? Nei. Jeg måtte bare lete av Emilier Jacquelin, som går bare glommer bakover. Han etter han får snakke om alt mulig. Dette er jo klassisk Jacquelin-opptreden. Jeg har vært mer bekymret om han ikke hadde gått sånn. Ja. Sturle Hammer Lægreid. Det er litt anstrengt til ansiktsuttrykket. Perrault bare danser jo lett videre. Ja, han er i rute. Ferdig med det. Nei, men det er litt tendensen som vi hadde i går. Altså de som har klar billett til Østersund, de er liksom ikke opp mot sitt beste. Sturle Hammer Lægreid, Ende Strømsheim, Vebjørn Sørum og Martin Uldal. Ja, men hvis det leveres 2 dårlige løp her, at han tenker mest skytemessig, så er jeg litt skeptisk. Altså, det er viktig å utnytte disse dagene her for å få god konkurranseerfaring. Det ser Erik Perrault ut til å klare. 17 sekunder tilbake til Dale og Uldal. Ja, 17 til Dale, ja. Og det er jo faktisk sånn at også Johannes Dale Skjevdal kan med fullt hus og en rå siste runde nærme seg Bakken og Sjåstad Kristiansen her, altså. Han har kit opp. Her går i hvert fall Dale Skjevdal og Uldal sammen. Han går fremover, mens Jacquelin kikker bakover. Ja. Han glåmer bakover. Glåmer er det det heter. Han glåmer bakover, det er helt riktig. Så får vi se om Perrault da, Ola, har det nå til å stå imot på en stående her i en norsk nasjonal åpning. Han bør jo ha det, men vi har sett skiskyttere havne ut av fokus før. Ja, han har bom på stående siste stående han også, er ikke det, men det er spennende å se. Det er bra løpet ved Sivert Guttorm Bakken da. Ja, så langt, veldig bra. Han bruker kjempelang tid på den serien. Virkelig jobbe den serien inn. Det er bra gjort det under det presset han har. Men jeg snakket litt om det at de som er forhåndsuttatt til Østersund, at de som ikke er påskrudd eller leverer her, men det gjelder jo for så vidt. Altså det franske laget har jo også fått klarsignal, men de presterer jo en type som Perrault da. Ja, Perrault, men han er bare det på det nivået. Han elsker å konkurrere, han elsker å levere gode løp og utvikle hele veien og se hva det er. Bra trykk i gangen her da, må jeg bare si. Ja. De er vel enige, Torgeir? Ja, det er veldig bra. Han klarer akkurat den balansen mellom å gå lett, altså spare krefter, samtidig skape nok trykk mot underlaget og i fartsretningen. Det er ikke noe lett kombinasjon, men han klarer det akkurat. Og økte jo litt fra utgangsskyting til passeringspunktet oppe på toppen der. La på 5 sekunder, så er det tydelig at Perrault kjører en ganske hard fjerde runde. Stilig her da med Patrick Oberegger og Sigfrid Massé. Massé til høyre har jo fått litt å tenke på etter disse 2 dagene. Ja, ikke mye fornøyd. Han opptatte på møtet i går, var ikke mye fornøyd med laget sitt der. Vetle Sjåstad Kristiansen, han er i fin posisjon nå. Ja, han bomma 2 på stående på sprinten i går, og Sivert Bakken bomma vel 4. Er jo avhengig nå, både Vetle Sjåstad Kristiansen og Sivert Guttorm Bakken, at Perrault skyter 1 bom i hvert fall. Ja. Uldal, han jobber jo seg inn i det, og med en rask, feilfri siste serie, så er Uldal veldig nær en andreplass. Ja, alle disse er vel i en palldiskusjon med klaff på stående her, siste stående fullt hus, og en god siste runde da. Kommer lett og fint inn her, Erik Perrault. Vi har snakket om det lenge. Dette er trolig den nye franske store skiskytterstjernen. Ja, veldig fine skytterfører. Jeg står seg helt vindstille. Han er i gang med drillen, synes jeg. Han er ikke så veldig nøye med å ta på seg brillene noe tidlig, men der fikk han opp dem.
Bare studere den her nå, tenker jeg. Her skyter han fullt, så det jo en enkel seier for Perrault. Bommer han 1 eller 2, da det en annen skål. Det ser så sikkert ut. Det så kontrollert. Ja, det bare å ta av seg hatten for Eric Perrault og Frankrike. Det ikke mulig å hente inn han i dette løpet. Nei, han fantastisk solid, og hvis du lager merke med sikter og alt han har, alt så enkelt. Han ikke noe høyt med sånne lapper på høyre og venstre øye eller noen ting. Hvem nærmest av? Vetle Sjåstad Christiansen, Sivert Guttorm Bakken. De står side om side nå. Har noen sekunder ned til Uldal, Jacqueline, Claude og Daler Skjevdal. Vetle midt i første. Trepp venstre på Vetle. Midt i. Og midt i på Vetle. Og bom venstre. Ja, nå har Uldal muligheten. Ja, Martin Uldal tar det. Ja, han ut som nummer 2 vel. Sammen med Jacqueline. Skyter også fullt, ja. Ja, det blir en spennende match på siste runde. Dale 1, ja. Da skjedde Dale 1 runde, ja. Falkenberg 1. Ja, fin match dette. Martin Uldal mot Emilie Jacqueline. Det en åpen affære. Lærer ser ut til å levere en perfekt serie her. Ja, det det var litt beroligende for meg, det der, altså. De 2 stående seriene. Isak Leknes feier 2 i går. Ja, 2 bom igjen her nå. Det ble en tur ned igjen i dag. Vetle Sjåstad Christiansen et stykke opp til pallen da, men i sine beste stunder så kan han havne på pallen. Ja da. Jacqueline kan jo stoppe opp litt på den siste runde også. Kan skje en del på de siste 3 kilometerne. Og med Botten. Ja, han i gang her. Høy treff. Seier i går. Treff venstre. Og midt i. Ja, det blir jo tur til Østersund uansett da, med seieren i går. Så han bør ikke være så bekymret sånn sett, men det satt ikke helt på standplass i dag, Ola. Nei, det gjorde ikke det. Jeg synes ikke han virket så veldig trygg på innskyting i dag. Det var ustabilt det han gjorde. Det klart det en veldig utladning å levere det toppløpet han gjorde der. Klare nullstyre på nytt. Han har på en måte følelsen av at jeg klar til Østersund. Perrault da har 40 sekunder ned. Han kan jo gå veldig kontrollert på slutten, men Martin Uldal mot Emilie Jacqueline jo et stort spenningsmoment, og roer de for mye ned, går taktisk, så kommer jo Vetle Sjåstad Christiansen fort i hælene på de 2. Men det bare å nyte Eric Perrault. Han har vært bunnsolid hele sommer, høst, og starter sesongen akkurat så bra som vi nordmenn frykter. Han har veldig bra holdning. Hvis du ser på børspipa, så det nesten ikke bevegelse. Husk på at han har 160-70 puls her. Eric Perrault kan jo bare danse seg lett inn til seier, og han går så lett på ski. Selv om han ikke bruker så mye krefter, så ser det likevel så lett ut. Jeg tror han holdt igjen litt opp der. Han kan gå hardere hvis han hadde måttet det. Her blir det kanskje gått litt hardere med Martin Uldal, som prøver å presse opp dobbeltdansen og bakken her nå. Oi, oi. Du tror fortsatt det litt best ute i kanten at det fastere der, eller Marte? Nå, oi. NTG, og det faller. Det ikke lett å være publikum og sekundant og alt heller. Nesten bedre å være løperen og holde seg i løypa. Det ikke sikkert kantene så gode lenger. Det har blitt ganske oppgått. Så jeg tror nå det bare å gå korteste vei, ser det ut som. Og Jacqueline følger jo tilsynelatende greit i en spurt mellom de 2 da. Vebjørn Sørum, han synes nok nok alt. Ja, han har rett og slett brutt det, altså. Jeg fikk ikke med meg siste stående serien, men dette var en veldig svak sesongstart på Vebjørn Sørum. En svak helg dette for Vebjørn Sørum, men heldigvis da for sin del så han tatt ut til verdenscupen her på forhånd. Man må nok justere seg inn. Og Uldal vil ha Jacqueline og franskmannen frem, han får ikke noe hjelp. Mulig han vil bli kvitt Jacqueline først spurten der. Ja, det ganske enig med deg, Ole Kristian. Ja, og vi må heller ikke la Vetle Sjåstad Christiansen komme helt opp. Nei, han 12 sekunder bak nå. Ja, det var jo 14 sekunder ut her, så de holder jo omtrent avstand. Sture Holm Lægreid og Johannes Daler Skjevdal, en morsom fight bak. Men Daler Skjevdal går litt for livet her for å prøve å komme seg på noe verdenscuptog senere. Han gikk ut 7 bak Lægreid og bare parkerer han i løypa der. Ja. Så han på jakt. Han bare 8 opp til Vetle, det kan gå. Men det skal jo mye til at han slår seg inn i en verdenscup-topp. 4 klar på forhånd. Men jeg tenker via her da. Ja. Men Sivert Guttorm Bakken, han går vel sent litt A-meritt nå, eller? Jo, det gjør 2 franskmenn foran, det helt riktig. Ja. Så vi må ikke ta ut for mange. Nei, vi må ikke det. Vi må ha større tropp. Vi må det. Men Vetle får vel da, hvis han blir liggende topp 3 blant de norske her, og det han jo ganske greit nå, så bør jo han få 2 A-meritt og være den sikreste til Østersund, egentlig.
egentlig da. Ja, egentlig han først, og så det Johan Ola Botten, kanskje. Med sin seier. Ja, det jo også viktig. Den kjempeviktig, den han gjorde I går. Men det sånn, Marte, at den første, andre, tredje en A-meritt, og at førsteplass da ikke teller mer enn en tredjeplass? Ja, leser du uttakskriteriene, så forstår jeg det sånn, men de burde jo vektlegge en førsteplass. Det burde jo bety mer, tenker jeg da. Ja, det tror jeg de gjør også. Ja. En seier viktigere enn en tredjeplass. Det var bare med Frey da, som var 2 I går og 13 nå. Nå kjører det Følg med litt nå. Uldal prøver altså å bli kvitt Emilier Jacquelet her. Har ikke fått noe hjelp underveis, så nå gjelder det at han drar til akkurat det riktige tidspunkt. Franskmann vel nesten med, eller blir det litt grann snø mellom skitupp og bakski der? Jacquelet en luring, så jeg litt redd for han å ta med meg han for langt til for oppløpet. Jeg litt redd hva han kan finne på da. Vi må ikke få dobbelt fransk på denne fellesstarten. Det har vært viktig om Uldal til å komme imellom der, det hadde vært bra. Han jobber for det I hvert fall, Martin Uldal, som har en bedre dag I dag enn I går. Ja da, klart mye bedre, det viktig. Har nummer 32 I går med 2 bom på ligg og 1 på stående. Birkenes idrettslag. Men nå det 18 av 20 I hvert fall på Martin. Ser vi litt løpere bak oss. Erik Perrault jo gående litt alene foran. Han ikke alene heller, for han går sammen med gruppe 2. Han henter inn de med sløfe da. Ja. Han går lett og fint fortsatt, Erik Perrault. Ja, han har fått veldig gode svar denne helgen her. Tredjeplass I går og nærmest leker seg inn nå. Her lurer litt på. Dale Skjevdal han nærmere Vetle og Bakken der. Se på de to her da. Hva synes du Martin skal gjøre her du, Marte? Nei, jeg tenker at han bare burde kjøre på. Jeg vil ikke ta med meg Jacquelet inn på oppløpet, så han må bare gå på og prøve med sånn langrykk har det vært Martin Uldal. Ja, man må føle seg sterk nok til å holde unna da, gå ifra. Sivert Gunnar Bakken, ja. Ja, litt på Vetle. Vetle nå. De har vel likt på toppen. Ja, og nå kjører. Nå Jacquelet prøver der. Ja. Overrumpler Martin Uldal litt. Men holder på å forsvinne ut I kanten av løypa, men klarer seg og får jo nesten noen meter. Ja, det kan være det avgjørende rykket det der. Liten kneik etter tunnelen der, men her det bare å nyte oppløpet. Perrault kikker seg tilbake. Han har full kontroll på skyting og form og konkurrenter og alt mulig. For en råtass. Ja da. Erik Perrault, det bare å ta seg hatten for denne mannen her. 4 fulle hus da på dagens løp. Kontrollert I løypa. Sivert Jacquelet rykker fra Martin Uldal og går mot dobbel. Erik Perrault, den nye franske Martin Fourcade, eller den nye Rafael Poiré. Frankrike har alltid en superstjerne. Og han kommer beleilig inn til OL-sesongen 25-26. Perrault vinner I overlegen stil. Og det kan vel bli dobbelt fransk her? Ja, det gjør det. Jacquelet rykker fra Martin Uldal. Han har en oppdag I dag, Jacquelet. Kjempegodt løp. Og bra at Martin også viste litt form. Han skal jo til Østersund. Så det en bra gjennomføring det. Og sammen med Sivert Guttorm Bakken som får et toppløp her da. En A-meritt også for hans del. Ja, en annen plass egentlig da. Ja. Og tredje på Vetle igjen, så han jo med 2 A-meritter den sikreste på min liste nå da. Han det. Johannes Dale Skjevdal, det nesten. Han gjør et mye bedre løp I dag enn I går. Det sjettemann, så ikke sikkert han så langt unna toppformen. Sturlam Lægreid rotet på innskyting, rotet I starten av løpet. Men siste del brukbar, Ola. Ja, den veldig bra. Flott stående skjøting, så nå får han måtte jobbe litt annet. Og det gikk kanskje litt bedre på ski på slutten her også. Ja, holdt faktisk Dale Skjevdal på siste runde. Ja, det bra. Det bra. Og hvis han slipper opp litt på treninga, så Sturlam Lægreid på Perrault-nivå. Ja, vi satser på det. Halvveis I løpet var vi bekymret. Nå jeg litt mer beroliget fra Sturlam. Se på Kalkenberg går inn på åttende. Kjempeløp åtte, ja. Her Botten. Som går inn og slår Syrke da I spurten. 2 veldig raske løpere, altså gode I løypa de 2. Og Frankrike har flere oppe I tettsjiktet. Det blir også 11. plass da. Med Fabien Claude. Ja, Frankrike. Skremmeskudd fra Frankrike her. Doppeltseier. Ja, og spurter bak her. Det 4 mann egentlig innblandet, men den der tar jo Mats Øverby foran Aspenes og Petter Ausberg Bjørn og Isak Leknes Frey. Det bra løp på mange av de bak landslaget. Ja, og Stefan Taffemøye sliter jo fortsatt her. Det ingen tvil om det. Ja, han kom skjevt I gang også I dag med bom på liggende. Og 5 totalt på franskmannen altså.
Jeg tror du Fiamaye våkner til OL likevel, Ola? Det får vi vente på å slå. Jeg synes ikke bare han imponerer nå i hvert fall, men han vi har i bildet her, han blir ikke lett å slå. Endre Strømsheim, verdensmester på denne øvelsen sist vinter. Han er en skygge av seg selv på Geilo. 36 i går og 19 på lista her nå. Det er 2.08,9 bak. Det er veldig mye, altså. Borge og Sæter 20 og 21, og de var nummer 5 og 6 i går, så det svinger litt. Og Einar Hedegaard da, som satser på langrenn på Beitostølen neste helg, 10 km skøyting. Da må han vinne, tror jeg, hvis det skal bli noe verdenscuptur for han, og dermed mulighet til å kvalifisere seg til VM-troppen i langrenn. Ja, da dessverre fått trent litt ekstra på ski i dag, da, for det er 8 strafferudder på Einar. Med våpen. Så Chacomel leverer jo utrolig svagt. Det er langt frem for han nå. Elendig opptreden på standplass. Bare se bak her, Ola. Start med 42, startet i B-hit. Han har jo tatt inn mange i hitet foran. Det blir et veldig bra løp, dette. Ja, det skal vi merke oss. Han er nummer 12, Fabian Claude. Det er flere Claude der, vet du. Flora Claude var det vel. Han går for Belgia. Ja. Bror Flora Claude, selvfølgelig, men han er på plassen bak Fabian Claude, som da er nummer 11. Ja, det ble fransk da, her på Geilo. Sendingen sponses av energi- og teknologikonsernet Eidsiva, regnskapsprogrammet Fiken, Natre, vinduer, balkongdører og heve-skyvedører, og Ris Bilglass, skifte og reparasjon av bilglass. Her står Erik Byrå for Rosa, vår ekspert Marte Olsby Røisland. Hvordan er det å gå sesongåpning i Norge? Nei, det var jo gøy i dag, spesielt i dag må jeg si. Det er veldig fine forhold, og jeg elsker meg her i Norge, så det er bra start. Hva er det som gjør at du ser og sikkert føler deg så trygg? Nei, jeg er kanskje ikke på mitt beste form ennå på ski, men jeg føler meg bra nok for å kunne gå fort, og spesielt for å gå foran. Så jeg prøvde å gå at jeg kunne, jeg gikk litt foran for å bare gå mitt løp, og gi det bra på skytebanen også. Da var jeg bare veldig fokusert på å treffe hver blink, og det fungerte bra, så det var gøy. Hva betyr dette da for de andre tingene som kommer denne sesongen? Nei, det er jo snart det begynner å bli viktig, det skjønner og det er viktig, så jeg prøver bare å trene så bra som mulig, gjøre hver eneste løp best mulig, så det var en god treningsløp for å begynne med. Våre eksperter spør at du blir skummel, så lykke til med det. Tusen takk. Ja, Marte, du var veldig imponert her. Ja, jeg synes det er så solid det han leverer. Han sier det, han er ikke i toppform, det skal han ikke være heller, men allikevel leverer han så godt. The French is, hello. The French are making this French party. Yeah, I think, yesterday, it was since September, we didn't have a 10K. So I think we need some speed on the track. And today we were a little bit better. Eric was fantastic i dag. Me, I still have to find this balance in standing shooting between something quite offensive or something just relaxed. I don't think there is a really for the last one. I feel it. Why it is how it is. Huh? I mean, we are only the 16th November, so I still have things to work on, even on the ski, so I'm quite happy about these results. You seemed like your normal self in the course here. You were talking a bit to people, you were doing some fighting and so on. How would you describe it? It's how I like to race. If you are able to talk, why not? Sometimes it helped me to, just before shooting, to try to still being focused. When I have something in my mind, in my heart, I have to express it. And it helps me to then to refocus on the shooting. So yeah, I like to be like that. I mean, it's something natural on race for me. Tusen takk skal du ha. Lykke til med sesongen som kommer. Så skal vi få inn han du hadde en kamp med ute i løypa her. Martin Uldal, hvordan var dette? Ja, mye bedre enn i går i hvert fall. Så det var en mørk dag i går, men i dag følte jeg meg litt sprekere. Så det var veldig gøy. Hvordan vil du beskrive den kampen ute med Jacques Lai her? Han sier det er litt flaut egentlig.
Men jeg var kanskje litt defensiv. Jeg gikk bare for å holde nordmenn bak meg, faktisk. Bare for å ha et meritt der. Så hvis jeg hadde latt han dra, så tror jeg kanskje de hadde hentet oss de andre gutta. Så jeg måtte bare gå. Han hadde en liten fordel der, men han er tøff å slå. Ja, vi har jo snakket mye om meritter denne helgen, og folk som skal til verdenscup og så videre. Du er klar. Fortell da hvorfor du er opptatt av meritter. Det er fortsatt med i uttaket til Hårfilsen, så det å gå bra her er ganske viktig for å få... Altså det er jo skiskyting vi driver med, så det er veldig fort å gå litt dårlig i Østersund, og da er det bra å ha et meritt herfra som kan ta ting med videre. Hvordan føler du deg nå da? Jeg ble litt bekymret etter i går, for jeg trodde ikke det skulle være så dårlig og ble veldig overrasket. Men i dag følte jeg meg mye bedre på ski, så det var gøy. Hva skal du gjøre fremover til verdenscupen starter da? Nå er det bare å fortsette å trene, og ja, jeg har ikke noe konkret egentlig. Det er bare det samme greia. Lad opp. Ja. Tusen takk skal du ha, Martin Uldal. Utøverne kommer på rad og rekke her. Her kommer Johannes Dale Skjevdal, som vi vel trygt kan si at hadde en bedre dag i dag enn i går. Hvordan var det? Nei, du oppsummerer godt det. Det var en bedre dag i dag enn i går. Så jeg føler at det er noe bra skiskyting i den kroppen her fortsatt. Så jeg gleder meg egentlig bare til fortsettelsen, for det var litt mer morsommere i dag. Så jeg merker at det er noe å bygge på her i hvert fall. 3 bom, men fortsatt en sjetteplass. Hva betyr en sjetteplass her, tror du? Nei, det betyr vel ikke en dritt, men en bedre opplevelse enn det for min del i dag enn i går. Men det har vel ikke så veldig mye å si på det som skal skje videre, tror jeg. Har du regnet nøye på det? Nei, jeg har jo aldri vært så veldig opptatt av sånne ting som det egentlig. Men jeg skjønner jo tegning jeg også, så det er ikke sikkert det blir noe World Cup på meg nå med første omgang. Hvordan vil du beskrive det presset som har vært på en del av dere utøverne denne helgen? Nei, jeg tror alle har skjønt at det er beinhardt. Og så tror jeg vi er jo veldig vant med det og innforstått med at det er sånn. Men jeg skal ærlig innrømme at det er skikkelig dritt. Det er ikke noe digg følelse. Jeg går liksom rundt med en sånn klump i magen ganske lenge. Og så er det på en måte bra å kjenne litt på det. Det er da presterer man også litt bedre. Men den følelsen er ikke noe god, men samtidig så blir man liksom litt vant med å håndtere det også. For det er en så stor del av vår hverdag. Men jeg skal ikke si at jeg digger den, det gjør jeg ikke. Det tror jeg ingen gjør. Hvordan er det da å komme i mål her i dag? Nei, når man kanskje ser at det ikke ligger an til World Cup, så blir man litt tom, ja. Det er ikke sånn man helst vil starte sesongen, selvfølgelig. Så nå vet jeg ingenting om veien videre, men likevel, det er liksom... Sitter igjen med litt sånn følelse for denne helgen her. Ja, våre kommentatorer har ikke helt turt å ta ut disse 3 utøverne videre. Men du er jo uansett sikret en plass i VU-cupen da. Hva tenker du da om det som kommer fremover? Nei, jeg er veldig positiv for det som skal skje fremover på en måte. Fordi jeg merker at det er, som sagt, eller sånn som i dag, så det er veldig, veldig mye bra her. Og jeg merker at det her er absolutt mye mulig å bygge videre på å gjøre veldig god skiskyting ut av. Så sånn sett så gleder jeg meg jo veldig. Fordi det er ikke håpløst. Hadde det vært håpløst, så hadde det vært noe annet. Men det her er alt annet enn håpløst, så da er det på en måte veldig motiverende også. Ja, det er mange skirenn denne vinteren. Det hadde vært for tidlig lagt seg ned nå. Det hadde blitt en veldig lang vinter. Tusen takk skal du ha, Johannes Dale Skjevdal. Har dere regnet mer på det i boksen der? Ja, vi har vel egentlig kommet fram til en innstilling, vi da, Ole Kristian. Er det ikke greit det da? Jo, Vetle Sjåstad Kristiansen da, med disse A-merittene, altså topp 3-plasseringer blant de norske. Han har jo 2 av de, så den er jo veldig grei. Og så tror vi vel at Johan Olav Smørdals Bottens seier i går og en 9. plass i dag, det skal holde. Og så er det jo litt sånn annenplass blant de norske. Har jo både nå da Sivert Guttorm Bakken og Isak Leknes Frei, men jeg tror kanskje sistnevnte på bedre plassering i dag egentlig er med da. Her er lista for fellesstarten i dag, i hvert fall 2 franske menn øverst, Erik Perrault, Emilie Jacquelet, deretter en skokk med nordmenn, Martin Uldal, Sivert Guttorm Bakken, Vetle Sjåstad Kristiansen, Johannes Dale Skjevdal, Sturla Holm Lægreid, sterkt løp av Kasper Ågheim Kalkenberg, på 8. Johan Ola Botten som vant i går, nummer 9. Ole Tafjord Surke, nummer 10. Tafjord Surke har gått fortest av alle i dag. Best i løypa i hvert fall. Og så er det Fabien Claude Elve som så vidt er foran sin bror fra Belgia, Florent Claude. I hvert sitt hit faktisk da.
Ja, på sprinten i går så hadde ikke Sivert Bakken et helt toppdag, antar vi, men hva vil du si om fjerdeplass i dag? Fjerdeplass i dag er jeg veldig godt fornøyd med. Det var revansj fra i går, så det er jeg veldig glad for. Og hva betyr en fjerdeplass her, tror du? Ja, først og fremst så betyr det litt for selvtilliten etter den dagen i går. Jeg vet at formen er bra, og jeg gikk fort på ski i går også, men trøbla litt med skytinga. Så det er godt å se at det går an å få til et tålelig bra løp skyttemessig også. Og så er det jo veldig positivt med tanke på uttak og sånn videre. Jeg skjønner jo at det blir tøft med de World-Cup-plassene, men etter gårsdagen så lå jeg ikke an til å gå i buecup engang. Så det er i hvert fall sikret det, vil jeg tro. Ja, for hvordan er det å kjenne på det presset og denne matten som det har endt opp med å bli omtrent? Nei, det er jo tøft. Det er ikke noe tvil om det. Det er jo på godt og vondt at vi er såpass mange som har et høyt nivå i Norge. Så det gjør jo at man er litt ekstra spent, og så er det vanskelig å si hvor mye det preger løpet, men man kan ikke bare skyve det til side, det er der. Hva gjør dette med målsetningen for det som kommer fremover i sesongen? Nei, jeg har egentlig samme målsetning. Jeg har sagt at OL selvfølgelig er et mål, men om jeg jobber mot OL eller om jeg jobber mot å gå World-Cup-renn, det er ikke noe forskjell i oppladninga. Så jeg har veldig lyst til å gå OL, men da må jeg steppe opp litt fra de siste dagene. Og så er målet om å få gått noen World-Cup-renn i hvert fall aktuelt. Det er jo ikke lenge siden du ikke gikk skirenn i det hele tatt. Hva vil du si om fremgangen din? Da kan du si litt om det som har skjedd de siste årene her? Ja, det var jo jeg må si at jeg har vært veldig langt foran skjema de siste halvannet åra egentlig. Jeg hadde kanskje regnet med at den sesongen her skulle se ut litt sånn som fjoråret, og så neste sesong kanskje sånn som den her, men så jeg vil si jeg er et år eller noe sånt foran skjema. Så ting har gått raskere enn det jeg hadde trodd, og særlig det fysiske er jo egentlig, må jeg si, jeg er veldig stolt over, og har klart å raske sammen såpass bra på den med de årene som jeg har hatt bak meg. Og så er jo skytinga en del av det, så alt må jo sitte. Hvordan blir stemninga hos rekruttgutta nå i kveld? Stemninga hos rekruttgutta er alltid bra, så det endrer ingenting. Tusen takk skal du ha, Sivert Bakken, så kan det hende vi ses i den senere vinter. Satser på det. Ja, her kommer fjorårets verdenscupvinner Sturla Holm Lægreid. Han har kledd seg godt og er klar til å fortelle om opplevelsen av denne fellesstarten. Ja, det startet ikke så bra da, men ja, jeg tar med det som er bra i dag. Hvis man ser på hele helga, så er det kun liggende skytinger som har vært dårlig. Ellers har det vært bra i sporet, det blir bedre og bedre for hvert enn i går, og stående skyting har vært plettfri. Så det er bare en liten ting som må fikses på. Men vi lurer jo da fælt på hvordan verdens beste liggende skytter kan få så mye trøbbel. Kan du forklare det? Jeg lurer på det samme. Jeg bomma jo mer i helgen enn jeg gjorde hele fjor, så åpenbart så er det noe der. Men ja, det er merkelig, fordi på innskyting så er jeg plutselig veldig høy, og så skrur jeg, og så skjer det ingenting. Og så skrur jeg mer, og så flytter jeg meg veldig mye. Så det er veldig rart, både på innskyting i går og i dag. Og på renn nå så er jeg veldig høy på første serien, og ikke noe grunn til at det skal være det. Så jeg driver til å tenke på hva som kan ha skjedd, og kom på en hendelse for en måned siden hvor jeg børsa glapp og landet i asfalten oppå de opptre. Jeg tenkte det gikk bra, men kanskje det var en liten skade der som har nå slitt seg til å bli noe større. Men heldigvis er jeg en fyr som har 2 av alt, så jeg har et ekstra sikte hjemme og skal bytte ut det nå til Østersund. Ja, for du har funnet ut av problemet her, føler du? Nei, jeg har ikke funnet ut av det, men nå er jeg litt sånn, det er den eneste årsaken, føler jeg, fordi jeg skyter gode samlinger i dag, men de sitter på en måte, flyttet seg veldig fra innskyting, og som sagt, med trøbler på innskyting både i går og i dag, så er det den eneste logiske forklaringen jeg kan skjønne. Så vi prøver det, så ser vi om det funker. Blir du bekymret? Nei, jeg er jo egentlig ikke så bekymret, men hvis det vedvarer, så blir jeg nok bekymret. Jeg har jo skutt veldig bra på liggende helt frem til helgen, så litt uflaks at det er sånt som skjer når du skal gå renn, men heller nå enn i Østersund. Du er jo glad i å drive med dette våpenet, og du tenker jo en del. Hva gjør dette med tankevirksomheten? Nei, jeg tenker jo som sagt på alt mulig rart, men det viktigste for meg nå er bare ikke tenke egentlig. Holde meg til plan A og la våpenet ligge. Tenke at det holder med å prøve et antiopter som er helt nytt, og som sannsynligvis ikke har fått noe kakk i seg. Og hvis ikke det funker, så må vi lete etter nye svar, men jeg håper at det er det lille som skal til. Hva skal du gjøre frem til Østersund? I morgen skal jeg ta influensavaksinen, og så skal jeg ligge langflatt og lade opp, og så skal jeg gå litt rolige turer her på Geilo på ski. Tusen takk skal du ha, Sturla. Vi ses i Østersund. Her, utøverne står klare og har lyst til å
Lyst til å dele opplevelser? Jeg vet ikke om de har lyst, men nei. Det er ikke så mye gøy å dele her fredag, men... Nei, for hva skjer, Endre? Nei, si det. Det var gøy å gå fellesstart, da. Det var jo moro å være med og kjenne på farta, og det kjentes egentlig greit ut på de 2 første, og så blir det veldig tungt utover i løpet. Hva slags følelse sitter man igjen med da? Nei, jeg tror jeg trengte det her veldig. Nå har jeg tatt 2 skikkelige gjennomkjøringer som har gått veldig dårlig. Så håper jeg at jeg tar til meg det, at kroppen kommer seg. Har du noen plan for de neste 2 ukene? Ja, jeg bare blir på Geilo, så det skal bli bra. Få gått mer på ski og ligge her og lade opp til Østersund. Det var jo litt opp og ned forrige sesong også. Har du noe du må gjøre annerledes i år? Ja, altså, det var jo planen min å slutte med de der løpene hvor det liksom ikke bånd i bøtta, men klart at nå kom det jo 2 av de i helgen, så litt betenkt blir man jo, men det 2-3 uker til jeg skal være i form, så det tror jeg går bra. Du får lykke til med det, så ses vi, og så skal vi høre da med en som i hvert fall har hatt et par gode opplevelser her på Geilo, på hjemmebane, i kamp om en verdenscupplass. Vetle, blir det verdenscupen? Ja, det blir jo det. Jeg har ikke fått noe beskjed nå, men jeg tar jo det for gitt. Vi så du tok en liten prat med sportssjefen der. Fikk du ikke noe bekreftelse? Oi. Nei, det var kun et håndtrykk der, så ingen ord utvekslet. Hva vil du si om din egen innsats her på Geilo? Jo, den var akkurat der den skulle være den. Jeg meldte jo at jeg følte meg veldig bra i forkant her. Og jeg gikk jo fort og skjøt litt bedre i dag enn jeg gjorde i går. Det er klart det gjelder å fullføre seriene, men det ble et hardt løp i dag når jeg først bomma på den første serien, så jeg hadde ikke så mye å gå med på slutten her, men veldig, veldig gode svar, så det her kommer til å bli en bra sesong. Hva betyr det for deg å lykkes her? Det er jo viktigere enn aldri før, da. Det er jo disse egentlig sesongdefinerende, faktisk. For det er jo disse billettene til OL som deles ut veldig, veldig tidlig. Og er man ikke i Østersund, så mister man de sjansene der til å vise seg fram. Og vi visste at det kom til å bli knalltøft om de plassene, og det ble det. Så hadde Østersund ryket her, så kunne det fort OL-ryket, så tøft er det. Hvordan vil du beskrive det presset som har vært på en del av dere gutta? Jo, det presset lever vi fint med. Det er en del av toppidretten. Vi står i mange pressede situasjoner i løpet av livet, og det er det som gjør det. Det er det som gir livet mening, da, og på en måte kjenne på det presset at idretten betyr noe. Vi vet jo det at livet er så mye mer, men for oss så er det akkurat de 35-40 minuttene vi er ute og går som er viktigst, så det vil jeg si vi er trent til å takle. Har du pustet godt, eller i helga? Ja, nå glemte jeg å ta av meg den her klypa. Det gikk så fort etter målgang her, men jeg har pustet og peset godt. Det hørte du kanskje uti der også. Hvorfor bruker du den? Nei, jeg bruker den for å få litt mer oksygen inn, kanskje spesielt på vei til skytingen, da, og gjerne aktivere pusten litt mer i hokken, der man har litt mer tid, der det er litt mer ro da, til å på en måte restituere. Kanskje man klarer å hente seg 1,5% mer, da, og det er de prosentene vi hele tiden jakter. Klarer vi å hente 0,5–1% på 10 rare ting vi driver med, så blir det mye til slutt. Og hvor mange prosent til har du hentet på det totale de neste månedene? Jeg har 7,2% å hente. Det var konkret. Det var konkret. Det er Drillo, vet du. Drillo matematikk. Er du klar for kamp i kveld da? Jeg er veldig klar. Nå blir det rett hjem til mamma og pappa i saunaen, og så blir det noe junkfood til middag, tror jeg, og så blir det match, og så skal jeg sjekke på billetter til USA neste år. Ja, verdenscup på Vetle og VM til Norge, det blir bra. Ja, det blir helt konge. Ja. Tusen takk skal du ha, Vetle Sjåstad Kristiansen. Skal vi se om vi faktisk får noen svar her da, fra landslagssjef Per Arne Botnan, som ofte sitter på fasit. Så er jo spørsmålet da, for på kvinnene i sted, så var han ganske klar på hvem som skulle til verdenscup, og kan vi da spørre hvem får verdenscupbillett av gutta? Ja, vi må sikkert dobbeltsjekke det, men Vetle er jo suveren. Han har jo 2 ameritt, så han er jo klar. Og så er det Johan Olav har en seier i går, så et ameritt, så den er vel ok. Og så har vi 2 stykker med hver sin andreplass, med Isak og Sivert. Og så har Isak bedre andreplassering. Ingen har hatt B-meritt, men Isak har et bedre andre resultat enn Sivert, så da ser det sånn ut. Ja. Hvordan er det å være sportssjef når det står så mye på spill for disse utøverne?
Nei, det vel enklere for oss, tror jeg, for løperne. Det jo de som på en måte skal prestere. Og jeg synes det var et step opp i dag på flere som viser seg frem. Og jeg synes Vetle jo solid med to ameritt, så det synes jeg betryggende og godt. Og så det som du visste, det kom til å bli kamp om de siste platene, og det hadde vært. Så det er tøffe tak. Ja, Sigfrid, du jo skyttetrener for de norske herrene. Hvordan har du merket på dem at de har hatt et press? Ja, faktisk, det for oss som Vetle, han har veldig stor press på sin hjemmebane først, og ja, han visste at det blir vanskelig med også forhold, så det var dobbelt press å få kvalifisering for verdenscup og jobbe og gjøre en god prestasjon her. Så ja, det var for alle gutter faktisk, Johan Olaf, Isak og i dag Sivert og så Johannes Dahle, alle har kjempebra. Det blir stor frustrasjon at vi kan ta bare 3, fordi de har jobbet bra, og det var en stor kampanje mellom alle, så ja. Vi må gå videre og klare oss for Åsasund nå. Hvordan ligger Norge an med tanke på å være best i verden i skiskyting? Det blir akkurat nå vi må se riktig at franskerne akkurat nå litt bedre enn oss, men i 2 uker kan skje en andre ting, og vi kan bli også i foran etterkant. Tusen takk skal dere ha. Dere får gå og snakke litt med disse utøverne deres, og så ses vi i Østersund. Ja, det har vært veldig spennende renn her på Geilo, Marte. Føler du at vi fikk svaret på hvem som skal til verdenscupen? Ja, jeg synes jo Botnan var ganske klar. At selv om det var to plasser sto mellom på slutten, så hadde de et klart uttak, og da var det greit å forholde seg til da. Og så har du disse franske da, altså Erik Perrault, han viser seg jo helt uslåelig. Hvordan skal Norge klare å slå han når man kommer til verdenscupen, og det virkelig gjelder på den internasjonale scenen? Nei, jeg synes det Erik Perrault viste i helgen var solid. Ja. Veldig imponert av hva han fikk til, og at han klarte å gjennomføre sånn som han gjorde, selv om han ikke i toppform, så de gutta må jobbe litt. Ja, nei, det mange gode resultater vi har fått sett her, og det flere av de norske som har vist seg fram. Flere mener de har litt grann å gå på, og det får vi jo da håpe når vi ser det sånn. Men skiskytterne skal jo nå ha en liten pause. De har snakket litt om hva de skal gjøre, men slappe av og lade veldig opp, og vi tar også da en liten skiskyttingpause her på NRK. Men det og som i fjor så deler vi rettigheten med TV 2, men det NRK som starter, så vi tilbake i Østersund om snaue 2 uker. Så da håper vi dere følger med da, for dette her, det blir en spennende sesong. Veldig, så håper vi ses da.